Så vi har nå sett litt på hvordan vi kan bruke integrasjon til å beskrive volum av et omdreiningslegeme. Og nå skal vi finne ut volumet av det omdreiningslegeme som vi drev med i forrige video. Da hadde vi markert det punktet her, og så forestilte vi oss at vi dreide hele den grafen her rundt x-aksen 360 grader, slik at vi fikk en slags bjelle. Det ser noe sånn her ut, så får vi da en graf som skal se noe sånn her ut. Se om vi får ta tegn den igjen. Sånn. Så nå har vi da en bjelle her som er sirkulær i form. Dette vil da være innsida av bjella. Og vi skal nå finne volumet av denne bjella. Og vi har lært oss å se på volumet av et omdreiningslegeme som integralet fra startverdien til sluttverdien. Altså, da snakker vi om x er lik 0 til x er lik det som er gjemt tilbake her, som er 9, av arealet av en sirkel, som er en funksjon av x, siden radiusen er en funksjon av x, dx. Så hvis vi da skriver ut det her, så fikk vi da pi gange integralet fra a til b av f av x oppe i de andre dx. Og i dette tilfellet her, så har jeg tatt funksjonen f av x er lik kvadratrota av x. Så i dette tilfellet her, for volumet av den bjella vi har fått her, så kan vi si v er lik pi gange integralet fra 0, vi starter på 0 her, og opp til 9 av f av x, det er da kvadratrota av x, og den skal da opphøyes i andre, med hensyn på x. Og så kan vi da skrive om det her, fra 0 til 9, fordi rota av x opphøyet i andre, det er jo bare lik x. Og integralet av x med hensyn på x, det er, og vi skal fremdeles evaluere det her fra 0 til 9, det er x i andre over 2. Og da kan vi starte med å sette inn den øvre grensa her. Altid husk å få med den verdien her. Som sagt, jeg har en tendens til å glemme den selv når jeg driver med sånn her regning. Så da får vi i første omgang 9 i andre delt på 2. Og så får vi minus den samme, bare evaluert i nedre grensa. Det blir da 0 i andre delt på 2. Så det her blir pi, glemmer jeg likhetstegn, det her blir pi gange 81 delt på 2 minus 0. Så det her blir jo da bare 81 pi halve. Så det vil si at volumet av den bjella som vi har fått her, volumet av innsida av denne bjella, vil være 81 pi todeler. Det er da sånn cirka lik 127,23. Så vi kan sette to streker under svaret her. Egentlig så kan vi jo heller bare sette to streker under svaret her, fordi det er jo det nøyaktige svaret. Dette er jo bare en tilnærming. Tilnærmingen gjør seg ganske godt på eksamen, men hvis du husker det, prøv å heller sette to streker under det nøyaktige svaret, fordi det er det som faktisk er svaret på oppgaven. Dette er en tilnærming som har en liten feilmargin, og derfor så bør du kanskje unngå å sette to streker under svaret der du har gjort en tilnærming. Vi prøves på en ny oppgave, en lignende oppgave, i neste video.